Og denne gang er det Åse Kleveland som synger den med Kringkastingsorkestret. Det skal finnes en sang som ble sunget en gang. Det skal finnes en sang som ble sunget en gang. Denne sangen vil si, gi meg en fri. Har du hørt den før? Den synger sammen av mammien, av den som tør. Vil du så høre på? Ja, du kjenner den nå. Den vil aldri forgå. Der det finnes en tur, der det finnes en ur, der vil slageren bli. Og hva skal du vel da? Med en sang som den her, den er mest til besvær. Hvorfor skal du så si, gi meg en fri? Gi meg en fri, gi meg en fri. Og den vil si, kanskje da er det du som har drang til å si.